Låsefunksjonen på døra di fungerer veldig enkelt. For å kunne låse, må du først ta håndtaket opp til døra et klikk, deretter slik. Døra nå låst. Ettersom døra fungerer ved å bevege håndtaket oppover, vil det være noe slack i håndtaket, og dette helt vanlig. Fra utsiden fungerer døra på akkurat samme måte, bare du bruker din egen nøkkel i stedet for vrideren.